Ja, velkommen til Grønn Snakk. Hei! Da vi i gang. Dette en podcast hvor vi i Norske Grønnsaker skal snakke oss gjennom alle de 200 sketsjene vi har lagd. Ja, jeg heter Aril, og jeg skal bare introdusere dere kanskje for første og for siste gang i denne podcasten, for det kommer nok bare til å være oss som preger. Ja. Marius og Jan, mine andre grønnsaker, er her. Hallo, går det bra? Det går veldig bra. Jeg sitter her, jeg har ikke kjøpt meg mikrofon til podcasten her, så jeg sitter under dyna min på rommet, og så nå har vifta begynt å gå veldig på maskinen, for jeg begynner å bli litt varmt under her. Ja, folk kan jo ikke se dette, men Jan-Petter, det ser ut som et lite barn som har sneket seg unna foreldrene sine, og sitter nå i en lite teppefort, og det ser utrolig koselig ut. Ja, litt koselig. Så du hører på deg at du, hvis du koser deg ekstra, så er det fordi du gjør det, rett og slett. Altså, hvis det kommer sånn sjuflelyder, så er det dyna som beveger seg litt på seg. Jeg har også lyst til å være i teppefort. Det er så chill ut. Kanskje vi må kanskje bare spille inn i teppefort fra nå, for det ser utrolig koselig ut. Ja. Ja. Men nok om det! Nok om å prate om ting folk ikke kan se, men vi skal snakke om sketsjene våre i denne podcasten. Hvorfor gjør vi dette egentlig? Det er fordi det er gøy da. Ja. Det er jo dritgøy. Forhåper det. Vi har jo laget ganske mange sketsjer da, så det er jo litt fint for vår del å kunne liksom se litt tilbake og snakke om alt da. Ja. Ja. Jeg skal innrømme, jeg ser veldig sjelden gjennom gamle sketsjer. Og allerede i dag, den vi skal snakke om i dag, det var veldig mye ting jeg la merke til, og det tok meg rett tilbake til tiden vi lagde det. Og det var en veldig rar tid. Så jeg tror egentlig vi bare skal begynne å snakke litt sketsj. Skal vi gjøre det? Oh, yes! Ok. Yeah. La oss høre et klipp av ukens sketsj. Vi står samlet som nei, et flott dag i dag. Nei, du skal alltid rokade deg vekk fra meg. Rokade deg! Hold kjeften din! Springer til DFM. Ja, dette er altså da sketsjen «Dette drømte Magnus Carlsen om under VM-matchen». Den kom ut 20. november 2014. Det var den første sketsjen vi lagde til NRK Satiriks. Fra kommentarfeltet på YouTube så sies det jo blant annet «Dette er så utrolig lettis», og «Dette er noe ordentlig dritt». Så, ja, det var litt dritt da. Ja, det var litt dritt. Det var litt, litt sånn feil type kribling i magen når jeg så denne sketsjen igjen. Men Marius, for folk som ikke har sett denne sketsjen på 6 år, kanskje, ja. Kanskje du tar oss gjennom en sånn kjapp synopsis, forklare hva skjer i denne sketsjen? Jo, jeg må bare først nevne at dette er også en pilot. Det kan vi snakke om etterpå, hva en pilot innebærer. Men ja, det som skjer i sketsjen, det er jo det at det starter med at du ser Magnus Carlsen, som ligger sånn skikkelig hengslengt og livløs i en stol. Og så går det rett inn på at han drømmer, da. Det kommer sånn drømmeeffekt. Og så er det en kvinnelig journalist som sier, «Nok en remi, hvordan synes dere selv dette gikk?» Og så revealer det da at det sitter masse sjakkbrikker bak et sånt bord på en sånn pressekonferanse. Og så begynner de å bable i munnen på hverandre. Ja, de bare begynner å skravle og krangle og er skikkelig masete. Og så zoomer de inn på den springeren da, eller hesten. Og så sier han, «Springer til DFM!» Og så våkner Magnus Carlsen, og så flytter han brikken til DFM, og så slutter sketsjen. Ja, der slutter sketsjen. Og at NRK sa, «Dette vil vi ha mer av», er litt fremdeles litt overrasket over. Nei, men det var vel bare fordi de tenkte, «Shit, animasjon gjort kjapt og billig av 3 sultne karer, det kan vi kjøre videre med». Jeg glemte å nevne en detalj om at når Magnus Carlsen våkner opp, så ser han helt psycho ut i trynet. Det ser helt jævlig ut. Jeg ble skikkelig flau, men det kommer vi tilbake til senere, for jeg kan faktisk huske hva jeg tenkte når jeg designet Magnus Carlsen. Det er en liten teaser til senere i episoden. Yes. Men det kvapp litt når jeg så han, og han ser helt fucka ut. Yeah. Men det er jo det vi kan spørre oss når vi hører dette premisset.
hvorfor lagde vi denne sketsjen? Hva var det som skjedde i nyhetene som gjorde at vi skulle lage denne sketsjen? Greien var jo at dette var aller første sketsjen vi lagde for NRK. Vi skulle lage fire piloter for dem, og en pilot, det er jo da når du lager noen tester. Dette var før vi hadde fått en kontrakt for en hel sesong. Så litt av hensikten var jo å prøve ut dette konseptet gjennom Satiriks, og se om vi kunne lage dagsaktuell satire for NRK. Så vi hadde liksom fire forsøk på å gjøre det, for å liksom overbevise NRK at vi kunne gjøre dette på full tid for de da. Litt som Jan Petter var inne på nettopp, at de ville rett og slett bare se, går det an å lage animasjon veldig kjapt? Og kan det skje noe i nyhetsbildet på en mandag, og så kan dere ha en ferdig animert sketsj om det på onsdag? Det var testen de ville gjøre oss på, og de neste episodene skal vi snakke oss gjennom disse pilotene først da, som kanskje ikke så mange har sett. Så det kan føles... Nei, godt er det. Ja. Og selve nyhetssaken da, som vi var på NRK, vi hadde flytt inn til NRK for å lage om, det var jo at at Magnus Carlsen midt i EM eller VM hadde suttet litt sånn rart plutselig midt i et sjakkparti og sovnet basically. Ja, men det var et eller annet med hvor den springeren landa også, fordi det var jo han fikk jo en beskjed fra en annen verden på sett og vis, for det han gjorde var jo også et veldig bra, altså det var et bra move, sånn jeg husker det, at de skjønte ikke hvorfor han gjorde det, men det var et avgjørende move da. Men er det move, var det move han gjorde? Var det litt sånn Maradona-move? Guds hånd? Var det tilsvarende i sjakkverden det som skjedde der? Ja, jeg tror det var derfor vi hang oss opp i å nettopp name-droppe det move i sketsjen, liksom. Fordi det var sånn, wow, springer til D5. Oi, shit, ja. Der var det sjakkmatt, liksom. Det jeg føler litt når jeg ser denne sketsjen, er at denne sketsjen ble lagd for en liten sånn sjakkklubb, som har en liten sånn nyhetsbrev, som de sender rundt til ukentlig, og de alle der bare nerder så sykt ut på Magnus Carlsen, og denne uken så har sønnen til den ene lederen i sjakklubben lagd en sketsj om Magnus Carlsen og det han gjorde, for det føles veldig nerdete, det er veldig mange sånne små vitser inni der med alle disse sjakkbrikkene som snakker sammen, ja. Og det er sånn sjakkordspill, da kjente jeg at jeg fikk litt vondt i magen, for det føltes sånn utypisk av oss, å ha sånn her veldig sånn ordspill i det du skal le av. Ja, og du må kunne hva er D5, hva er springer. Du, det er masse sånne fremmedord som ingen som ikke spiller sjakk vet hva det betyr. Og hun sjekker litt dronningkonen. Du skal rokade deg vekk fra meg. Ja. Og da ble det veldig sånn, det føltes veldig som at dette var noe NRK bedt oss om å lage, for det var litt sånn NRK-humor, litt sånn... Jo, men vi var jo i innledende faser her, så var vi veldig uenige om hva satire var i det hele tatt, da, for vi hadde jo ikke peiling. Jeg husker jo at vi satt jo inne i det der rommet nede på underholdningsavdelingen med sånne glassvegger som vi ble plassert i. Der skulle vi sitte og lage ting. Og vi hadde ganske heavy diskusjoner på, men hva er det egentlig satire her? Hvordan skal vi få til å kommentere det her? Liksom, blir det her rett, eller blir det her rett? Og så var jo Marius egentlig ganske på at han heller ville lage liksom, Magnus Carlsen som så for seg selv som en sånn ninja-figur som skjøyt flammer og sånt på han inderen da. Oi, shit, og det hadde jo egentlig vært mye bedre. Det var jo, det her er jo satire liksom. Det her er jo det som foregår opp i huvudet til Magnus Carlsen. Ja, ok. Jeg kan også huske når vi landet på dette med at, for jeg tror det var en liten videreføring av det, hva foregår opp i hodet hans, der må jo det skje helt syke ting. Jeg kan huske vi brukte overraskende mye tid på dialogen til de her sjakkbrikkene, og det de snakket om. Jeg husker vi hadde mange, mange jokes som vi skrev, som vi spilte inn, og vi hadde det gøy med, og når vi skulle klippe det sammen, så ble det bare så utrolig langt, og det ble så kjedelig, for det var jo så mye ordspill, og sånn. Så det var da det bare ble sånn, altså bare, alle figurene babler i munnen på hverandre. Men altså, folkens, jeg må bare ut av det der teppefortet mitt nå, for det er så jævlig varmt at jeg holder på, beklager lyden og sånn, det blir litt dårligere, men jeg er så varm, jeg nå. Jeg sa det til dem, ja, når du så det i det teppefortet, det der. Å, herregud. Er lyden dritt nå, eller? Holder folk ut? Nei, du er tilbake i voksnes verden. Du har gått ut av teppefortet ditt, og det ser litt kaldere og kjipere ut, og det regninger overalt, men det går fint. Dere som hører på, bare støtt oss videre på Patreon, så kan Jan etter hvert kjøpe seg en ny mikrofon. Ja, det har vært ordentlig. Magnus Carlsen hang meg litt oppi. For dette var også i starten av at han begynte å bli litt sånn household name, at folk visste hvem han var og sånn.
Och så slog det mig när sån igen att jag tänker att vi har inte gjort något särskilt på Magnus Carlsens sidan. Eller på en grund att vi har gjort den är för att vi själva har skönt oss på stämmen hans, för det är lite sån vi liker att finna ut av figurer och sån. Och vi har liksom inte något sån ordentlig, vi har inte lagt en klart lagt en skicklig karaktär utav han. För det kan ju hända att det är mer Magnus Carlsen humor och han. Hur tror du Magnus Carlsen, hur menar du Magnus Carlsen hörs ut Jan Petter? Jag har egentligen lust att vara ta en lite sån strategisk tillnärmning och be Marius. Oj, okej, det är bra move för Marius nu kan inte du se si det för Jan Petter nettopp sa det. Nej, nej. Hvis du bara helt ofta bara Magnus Carlsen, hvis du tänker han liksom hur han hörs ut. För Magnus Carlsen och han drar nytt på setningen. Säger han ganska mycket. Ja, jag spelade lite sån. Nej, jag vet inte vad jag tänkte. Och så lite kratten och lite sån här. Ja, så lite uffe. Så får man och så får man så ser man en rynketryn han så sån. Ja, jag tänkte ju det. Ja. Jag bara gjorde det jag gjorde. Ja. Hvis du tar på deg en kappe og maler deg hvit i ansiktet, ja, da passer den stemmen. Ok, ja, nå har du hørt Marius, du har hørt meg, da kan du få lov til å vise hvordan det skal gjøres. Nei, det gikk litt fort unna i dag, men jeg klarer det ikke. Men, jeg synes Marius var jævla god her, fordi det stemmer jo. Marius vant den, altså. Det ja, Marius vant den. Det er noen ikke så bort for at det blir med. Hvis vi lager mer Marius Carlsen humor, neste gang han gjør noe rart under en sjakksending, og vi skal ja, jeg tror jeg kjenner meg igjen i den sløvheten til Magnus Carlsen, så det kanskje det kommer litt naturlig der. Jeg har jo faktisk en kompis som han stedet han spiller golf da, i sommeren på Østlandet. Det er et sted hvor han ofte ser Magnus Carlsen henge. Og Magnus Carlsen har jo en sånn her entourage, som är jävla vittig för den är höj med såna schacknördar som följer runt han och alla går runt och känner sig jävligt feta för de hänger med Magnus Carlsen. Mm. Och jag kan ofta han säger att han ofta ser Magnus Carlsen hänga i sån jacuzzi och sån med de schacknördarna och damer och såna. Ja. Yeah. Jag tror han har alltså jag tror det är mycket till Magnus Carlsen som karaktär som jag tror vi kan finna ut av. Ja, och jag tror att vara världens råaste schackspelare, jag tror det är ganska rått alltså. Jag tror han har det ganska fett. När han först tar sig titel och det är kulen. Jag tror han har det väldigt fett inför väldigt specifika rammer, en bubbla, en schackbubbla, en schackvärlden. Där är han verkligen. Där är han ju kungen, är sant? Han är LeBron James. Han är liksom den som alla ser upp till, bara ingen kan ta han här. Men jag tror när han liksom går ned när han liksom ska leja bil och ner på Lanzarote. Da tror jeg han ikke får så mye respekt. Jo, vet du hva jeg tror? Hvis du er Magnus Carlsen, eller hvis du møter Magnus Carlsen for eksempel i lunsjen i kantina eller et eller annet, og du tar en brødskive og legger på pålegg på en bestemt måte, og han begynner å stirre på deg, ja, så tror jeg du får litt følelsen at nå gjorde du noe feil. Og det tror jeg han kan dra utnyttet ganske mange ganger, at det er sånn, ja, for eksempel hvis han skal hente ut en bil, og han ser regninga, og han bare kikker på de som har gitt den regninga, mm-hmm. Så tror jeg får den bilen billigere, liksom. Fordi du bare skjønner, ok, han fyren her er faen meg den smarteste mannen i verden. Ikke på alle områder, da, men å ha den, liksom, den mannen stirrende på seg, da, jeg tror det gir han ganske mye makt. Er det sånn du legger på maten på brødskiva di? Hvorfor legger du ost opp på salamien? Det gir ikke mening. Jeg vet ikke, nei, det vel bare sånn jeg gjør det. Jeg prøver bare å ta ost på brødskiva. Nei, det er ikke riktig det. Jeg prøver bare å legge... Faen da, skal jeg legge for meg på brød? Får jeg ikke spist noe da, eller? Nei, bare legg det fra deg.
Legg det fra deg. Ok, da blir det ikke lunsj på meg i dag. Så sitter entourageen hans på siden med den. Jeg sier det til ham, Magne. Det er ikke sånn du slikker på salamien på skiven til Magnus Carlsen. Jævla bra, Magnus. Hype-mennene. Jævlig bra, Magnus. Faen, vi tar en til. Ja, her er regningen din, Magnus, for hotelloppholdet. Jeg skal ikke betale så mye. Jo, det er jo regningen. Nei, det er ikke det. Det er ikke det. Der stod det, Magnus. Nå er du i trøbbel. Nå har du fått Magnus på nakken, altså. Si det, Magnus, bare si det. Ja, men faen i helvete da, vi sletter regningen og bare dra fra hotellet. Det var hyggelig å ha det her. Yeah, Magnus, du fikk sånn det, Magnus. Magnus, du ordnet det så jævlig bra. Yeah, Magnus. Ja, for så mange sjakknerder. Jeg hater sjakknerdene på dette hotellet. Helt til slutt så må vi snakke litt om noen tekniske ting som jeg henger meg opp i. For det er noe med, jeg har en greie, det skal jeg bare si noe i første episode av denne podcasten. Jeg har en greie med å tabbe meg litt ut når jeg lager disse sketsjene. Og jeg føler det jeg gjør litt sånn bloopers da, animasjonsbloopers. Og det kan ofte irritere meg når jeg ser det igjen. I øyeblikket har jeg bare lyst til å bli ferdig, tror jeg. Jeg har bare lyst til å komme hjem og sove, eller legge meg ned på sofaen. Ja, for det er ofte du som ferdigstiller og animerer hovedparten av sketsjene. Ja, det er sant. Men så er det jeg henger meg mest opp i, som jeg sa i starten jeg skulle snakke om, det er jo Magnus Carlsen, og han ser jo så stygg ut. Ja. Han ser jo jævlig ut. Og jeg kan huske så godt, for jeg husker jeg fikk panikk når vi lagde det. Og greien var at han skulle våkne opp, og så husker jeg, vi hadde en design av Magnus Carlsen. Men problemet var at jeg hadde gitt han pittesmå øyne. Så det var umulig å se at han hadde våknet, på en måte. Mm. Fordi at han har jo så små, sånn sammenkryp som pøggfjes og sitter sånn. Så jeg husker jeg fikk panikk på slutten, og bare ga han to svære, runde øyne, sånn at man virkelig skulle skjønne at han våknet. Ja. Jeg tror jeg nesten så vidt snengte inn rett før vi leverte, så jeg vet ikke om vi fikk sett ordentlig over den en gang. Men det må jeg også bare beklage for han ser helt jævlig ut. Men skal jeg si noe som er litt en gøy detalj da? Det er kongebrikken som Jan gjør stemmen til. Den har jo, det er jo en slags Kong Harald-parodi. Mm. Og da har selve brikken fått en sånn ærne rynke fra et sånn skjevt kinn. Ja. Sånn, den har fått Kong Harald-rynke. Ja, kinnrynke. Det skal jeg si. Den var veldig fin. Ja, og så synes den ene løperen ser veldig fin ut, for når han prater så bare flipper han med munnen som en liten sånn an. Ja. Og det så veldig morsomt ut, og det var jeg fornøyd med. Så det er noen fine ting her, men det er som alltid med oss mennesker, vi fokuserer på det negative, og det er det jeg skal tenke på når jeg legger meg i natt, det er øynene til Magnus Carlsen. Og så er det skikkelig teit å starte sketsjen med å se en karakter sove, og så gå inn i drømmen, liksom. Man kunne jo rett på drøm, og så kunne det vært en reveal. Å, ja, han drømte, det er jo sånn man pleier å gjøre det. Men vi viser 2 sekunder med en fyr som sover, og så inn i drømmen, på en måte. Men du må huske, Marius, hvor var vi i 20. november 2014? Alle snakket om Magnus Carlsen, at han sov. Ja. Alle, det var det eneste vi snakket om, og folk var så opphengt i det. Når de ser da en sketch på nrk.no, hvor Magnus Carlsen begynner med at Magnus Carlsen ligger der, i den klassiske posituren, de blir jo helt, de kommer jo i boksen, for de tenker, herregud, har dette blitt tegnet? Har noen tegnet dette som skjedde, dette store snakkelsen på arbeidsplassen min? Så, det beste... Nei, jeg husker jeg kom hjem den dagen vi hadde laget den der, for jeg husker at vi hadde en deadline, så vi leverte den. Og når vi leverte den, og jeg kom hjem, så husker jeg at jeg bare sa til samboeren min, Stine, bare sånn, fy faen, det ble skikkelig dritt, altså. Jeg tror alle oss tenkte det også. Nå hadde vi sjansen vår til å brife litt for NRK, og så lagde vi denne dritten. Jeg husker også med disse pilotene da, det som var greien var at prosjektlederen vår da, Eirik Ingstad, shoutout til Eirik. Nå leder han hele greien, i NRK. Nå vet du, han har kommet til langt. Ja, Mr. Big. Men det han alltid gjorde på de pilotene var at når vi var ferdige, så inviterte han inn sånne NRK-profiler til å komme og se på sketsjen. Jeg husker ikke nøyaktig hvem han fikk inn til å se på den, om det var kanskje Jon Almås eller noen sånn, eller Team Baxter. Jeg husker, ja, i hvert fall neste ukes sketsj, da kom Jon Almås og kritiserte det. Ja, jeg tror kanskje det var de gutta fra Team Baxter som kom inn, og det var bare sånn, de så han, og så var det bare sånn,
armene i kryss og bare sånn, ja, ja, det jo morsomt, liksom. Jeg tror det var gøy dette. Jeg tror det var en klassisk feilkalkulasjon fra Erik, eller enten var det veldig bra, for det var litt sånn, nå skal dere få ekte feedback fra folk som har jobbet med humor lenge, og det var jo en erfaring, eller så trodde han at nå skal dere få litt klapp på skulderen og skryte noen kjendiser, men de var jo ikke villige til å skryte, eller klappe på noen skuldre. Det var bare sånn, hva faen er dette for noe? Nei, det var i hvert fall ikke latter, det var bare mer sånn stillhet og bare sånn høflig kompliment, liksom, litt sånn, ja, dette er gøy. Ja, og dere har lagd dette. Det var litt sånn her når venner til foreldrene mine ser hva jeg lagde. Ja, du har lagd dette, ja. Og det har du gjort på den datamaskinen, ja. Og, og du går på skole fremdeles, eller? Nei, det er dette jeg har studert for å gjøre, faktisk. Ja. De printet ut og hang sketsjen på kjøleskapet. Ja. Jeg har faktisk en bachelor i animasjon. Det har jeg faktisk. Og det er faktisk et yrke og... Ja, det er en seriøs jobb. Ja, og det er seriøst. Det er ganske vanskelig, faktisk, selv om, ja. Jo, kom ikke så mange inn på skolen, men jeg klarte å komme inn på skolen, fordi jeg er så flink til å tegne. Ja, det er sinnssyk opptaksprøve. Vi måtte dra helt til Volda og gjøre masse oppgaver. Ja, kom inn, da. Ja, kom inn, og der møtte jeg to andre som er sånn som meg. Ja. Nå lager vi dette, vi skal prøve å lage for NRK. Det er veldig spennende å være her på NRK og prøve å lage sketch. Ja, det er faktisk det. Så tenk på det neste gang, det du ser når jeg lager. Tenk på det, Jon Almos. Faktisk så er det veldig vanskelig å gjøre det vi gjør, Jon Almos. Vi kan ikke bare sitte på TV og prate sånn som folk sier vi skal prate. Vi må jo faktisk tegne alt, og ja, det er faktisk ganske vanskelig. Fuck deg, Jon Almos. Fuck deg. Lange, ser du sånn på oss, Jon Almos? Ekle fingrene dine. Ekle... fingrene dine, Jon Almos. Vi vet noe om deg, Jon Almos. Vi vet at du er en freak. Vi vet du sitter hjemme og øver på trekspillet ditt. Du teller frimerken din. Du er ikke så kult som du tror du er. Kanskje er det nå? Jeg vet ikke. Da dukker vi litt. Sånn hadde vi det da på den tiden. Den indre monologen var når vi var i NRK. Og ikke la meg starte på Lindmo. Oi, ja, det kommer senere, tror jeg. Det blir noe Lindmo-parodier, det er helt sikkert. Hun stjal jo stolene våre. Nei, det blir en cliffhanger. Teaser? Ja. Ok. Helt til slutt, gutta. La oss prøve å oppsummere, la oss prøve å ha litt kontroll på dette her. Hva fikk dere ut av å se denne sketsjen på nytt? La den ta en runde. Og Jan-Petter, nå skal du begynne. Du får ikke lov til å si at Marius må si det først. Nei, jeg fikk ut at... Jeg husker at det var jævlig, jeg synes det var kjipt resultat. Jeg må være så ærlig, det er lov å være 100% her. Det er det vi er her, det er dere som betaler for det. Nei, jeg synes det var jævlig kjipt, fordi den ble ikke så bra som man ønsket. Men samtidig så ga det meg indre drive til å fortsette å gjøre en bedre jobb med neste sketch. Yeah. Selv om det kanskje ikke ble så veldig mye bedre. Det jeg fikk ut når jeg så den her, det var rett og slett, jeg fikk litt respekt for NRK. I hvert fall det NRK pleide å være. Jeg vet ikke om jeg skal kutte vekk det. Jeg fikk veldig respekt for NRK. Fordi at de rett og slett sa, bare prøv dere frem. Dere skal få lov til å teste ting ut, dere skal få lov til å feile, og dere må begynne et eller annet sted. Jeg tror de så Eirik da, Mr. Big. Han så at vi hadde et eller annet, veldig røft. Men så han sa, nå kan dere bare få en sjanse, jeg vil bare dere skal lage ting, og så bare begynner dere, bare lag noe, la dere få det ferdig til onsdag, og så tar vi det derfra. Og han var veldig konstruktiv, og det har jeg veldig respekt for, og det kjenner jeg mye på når jeg ser den sketsjen, at de ga oss en sjanse til å fortsette. Det var liksom ikke, vi fikk ikke 5 millioner views på den sketsjen, det var en litt rar, absurd ting, men de skjønte at det var noe, og da fikk vi lov til å fortsette, og det synes jeg er litt kult når jeg ser han igjen, og tenker på det. Men han har 140,000 views på YouTube, det er ganske sykt. Ja, det er weird. Men, folk i den dag i dag kan tenke, ja faen, husker dere Magnus Carlsen? Han satt faktisk sånn på TV. Så satt Magnus Carlsen sånn. Og det var D5, springer til D5 var det faktisk. Det var faktisk det. Hva tenker du, Marius, når du ser denne? Hva fikk du ut av det? Jeg er jo enig med dere. Jeg tenkte jo, jeg var litt sånn skuffet når vi ble ferdige, for vi hadde jo lagd sketsjer, vi hadde lagd masse morsomme sketsjer i Volda, så jeg visste jo at vi kunne bedre, liksom. Men også husker jeg at jeg var glad for at vi hadde
fire forsøk på piloter som var sånn her. Ja, ja, men kanskje neste gang, neste uke, vi har flere muligheter, liksom. Ja. Men så var det jo kult å se da, at vi klarte å lage noe. Det var jo første gang vi prøvde å lage noe skikkelig dagsaktuelt også, og satire. Så det var kult å se at vi på en måte rakk deadline da, i det minste, og leverte noe. Ja, og noe som minnet om et fnugg av satire, for det var vi ikke forberedt på å lage, selv om det var det som NRK ville vi skulle lage. Men det kommer vi videre, det skal vi gå mer inn på i fremtidige episoder. Da skal vi se om vi hvordan vi strever med satiren, og hvordan vi sakte men sikkert faktisk klarer å formidle et poeng. Det blir spennende å følge med på, så det er bare å henge med. Men da tenker jeg, kanskje du, Magnus Carlsen, kanskje du bare takker for noe, og si litt takk skal du ha, Magnus Carlsen. Ja, takk for at du hørte på podcasten, og så kommer det en ny episode neste uke, og følg oss på Patreon, og like oss på YouTube, og like og subscribe, og det blir kjempegøy, det blir gøy. Magnus, jævlig bra, Magnus!